Bam, ba, da, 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 da. Men vi har en som går sånn her. Det var du, og det var jeg. Jazz på nynorsk er en jazzete teaterkonsert som tar utgangspunkt i den norske folkemusikkarven. Dere er fantastisk bra. Musikere, sangere, skuespillere. Og så prøver vi ved hjelp av jazzens litt mer lekende og uerbødige inngang få fram denne musikken på en litt annen måte.